Vi står på utsida, skal igjen vurdere Johnny Rockets. Jeg har dama på kamera fordi vi skal på kino. Hvis det er bare en kjapp snikvurdering. Hvis jeg husker riktig, så har de en middelaldersk god signaturdressing her inne, som virkelig berørte noen kjemiske ting inni meg, som fikk blodet til å bruse. Hvis de fortsatt har det, så kommer de fortsatt greit ut. Jeg ga det vel en mellom 7 og 8, hvis jeg minns å huske riktig. Uansett, la oss gå inn. Da har vi fått maten. Jeg gikk for litt variert mangfold. Jeg og madammen. Her har vi da Blue Moon, blåmuggostburgeren deres. Som, så jeg minst husker at, som jeg sa, de er gode på litt sånn litt spesielle greier. De hadde mye syke dressinger her. Så jeg tenkte, hvorfor ikke bare kjøre på? Den reiv noe så jævlig, den osten. Skal vi prøve kyllingburgeren deres? Se om den består manndomsprøven. Må si, greit med bacon her også. Jævlig salt og crispy bacon, ja. Jævlig digg. Greit, da har vi fått åpnet den her jævla kyllingburgeren vi så. Det ser ikke så appetitt ut, for å være ærlig. Det er sylta rødløk og greier her. Null ost. Syren, så dere bakers der hører også. Null ost. Det er fucking ballsy. Vår kyllingburger med null ost. Helt ærlig, så var ikke det en... Det er en slager, denne null-ost kyllingburgeren, for etter min smak. Fikk også et lite smilefjes på tallerkenen her. Boys, det er smøring. Det blir trekk. Skal vi se. Så gikk jeg altså for chili fries. Henter inn forsterkningsbestikket her. Skal vi se. Ja, det var ikke så fylte som jeg husker dem. Men, gode fries, bra salta. Det er som taco-aktig. Det resonerte faktisk ganske mye med meg. For å være ærlig, hvis ikke du går sånn der fuckings diet-burger-shit, så synes jeg de vanlige burgerne deres, barbecuen, jeg har spist der utenom kjessen også. Barbecuen, den fuckings blåmuggosten, den reier ordentlig. Hvis du går mer klassiske burgere, ikke sånne low-calorie-varianter, så synes jeg de leverer jævlig bra her. Uansett, nå skal dame og jeg fullføre den dritten her. Så skal vi rate faenskapet, så skal vi på kino. Skal se Black Adam. Gleder meg som faen. Det er din average superhero-movie. Anyways, snakkes. Som vurdering så var burgeren helt grei pris. 140-150 spenn eller noe sånt nå. Var ikke så stor av størrelse. Det var helt greit. Men smaken var jævla god. De, som sagt, det er dressingene som liksom skiller ut fra resten av de vanlige burgerskjedene. Litt sånn... godt krydret, jeg vet hva faen, den blåmuggosten var liksom, den slo hardt da. Så smaken er liksom skiller ut her, ass. Friesa var liksom litt sånn, ja, de var dvasse, men det var sånn taco-variant, så det var litt digg også. Men jeg er jo ikke så friesmann, så er det liksom ikke der jeg vurderer tyngst. Uansett, grei, god burger, så blir det en 7-8 her i dag, ass. 7-8, boys. 7-8, boys.